Som kjent så er det så langt 12 mennesker i Norge som er døde av koronaviruset. Og mine tanker går til familiene og til de etterlatte. Og vi har mange som kjemper for livet sitt på sykehusene våre. Jeg har også lyst til å benytte anledningen til å takke helsepersonell som jobber dag og natt for at det skal ende godt. Så er det jo slik at 12. mars iverksatte regjeringen de mest inngripende tiltakene vi har hatt i Norge i fredstid. Det gjorde vi i håp om å stanse viruset. Og jeg har lyst til å takke alle som har bidratt i dugnaden, fulgt helsemyndighetenes råd. Jeg vet at alle begrensningene i hverdagslivet tar på. Som alle andre så håper jeg også at vi så raskt som mulig kan få hverdagen vår tilbake. Regjeringen har i dag drøftet de tiltakene vi iverksatte 12. mars. Det har vi gjort etter nye beregninger fra helsemyndighetene. Beregningene viser for det første at det var riktig å sette inn tiltakene. Før de strenge tiltakene smittet trolig hver koronasmittet person i gjennomsnitt 2,4 andre. Hvis spredningen hadde fortsatt slik, ville svært mange blitt syke på kort tid. Da ville helsetjenesten vårt blitt overbelastet, og ikke alle ville fått den behandlingen de trenger. Hverken de som er koronasyke, eller de som er syke av andre grunner. For det andre viser beregningene at tiltakene og vår felles innsats ved å følge rådene mot smitte vil være viktig også i ukene fremover. Det er nemlig helt avgjørende hvor raskt smitten sprer seg. Hvis hver smittet fører smitten videre til 1,3 personer i gjennomsnitt, så vil likevel behovet for behandling være større enn det vi nå har kapasitet til. Hvis hver smittet fører smitten videre til én person, helst mindre, vil viruset gradvis bli slått ned. Dessverre så er det altså ikke i dag mulig å si nøyaktig hvor raskt smitten sprer seg. Det vil enda ta noen dager før vi ser den fulle effekten av de tiltakene som vi iverksatte 12. mars. Før vi vet om tiltakene kan mykes litt opp, først da gjør vi det. Altså om de var for, vi kan vurdere om de var for svake, eller om de må skjerpes, eller om de kan mykes opp fremover. Vi trenger altså derfor et bedre grunnlag for å se hva tiltakene har bidratt til. Regjeringen har i dag altså behandlet disse spørsmålene. Regjeringens mål er fortsatt at viruset skal slås ned over tid. Altså at hver person ikke skal smitte mer enn én person i gjennomsnitt. Derfor har vi konkludert med at tiltakene må videreføres til over påske til og med 13. april. Det gjør inntrykk å lese om eldre som skriver at konsekvensene av tiltakene er for store. At de har levd et langt liv, at det nå er yngre generasjoners tur. At de økonomiske konsekvensene av tiltakene er blitt for store. Men hvis viruset sprer seg så raskt at kapasiteten i helsetjenesten blir sprengt, får det mange og alvorlige konsekvenser. Da klarer vi ikke å redde selv mange unge som er smittet, og som vi kan redde i dag. Og mange som rammes av helt andre sykdommer eller av ulykker, vil vi heller ikke klare å hjelpe. For meg er det en situasjon vi ikke skal komme i. Derfor kan vi ikke gi opp. Kampen mot viruset må fortsette. Lykkes vi med det, kan vi lette på tiltakene og gå tilbake til en strategi med mer målrettet sporing, med testing og isolering. Og målet er å ta hverdagen tilbake. Så jo flinkere vi er til å vaske hendene, holde avstand, ikke smitte andre, jo raskere får vi også hverdagen vår tilbake. Samtidig må vi også forberede oss på at det kanskje ikke lykkes. Regjeringen har derfor besluttet at sykehusene skal trappe opp innsatsen for å øke kapasiteten, skaffe mer utstyr, trene opp flere ansatte. Og regjeringen har også besluttet å se på tiltak for å skjerme eldre og risikogruppene bedre. Det kan avlaste helsetjenesten og spare liv.
Og her ber jeg også familiemedlemmer og venner om både å ta ansvar og om å bry seg. Dessverre så betyr altså regjeringens vedtak i dag nye uker med sterke begrensninger på livene våre. Men vi gjør altså dette for alle de vi er glad i, for at de skal kunne beholde livene sine. Og mange har vært flinke til å gjøre det beste ut av situasjonen. Særlig lærere har gått foran med et godt eksempel. Og fremover må vi gjøre enda mer. Jo flere av hjulene vi klarer å holde i gang, jo lettere blir det for samfunnet vårt å bære denne børen også i nye uker. Jo flere bedrifter som klarer å holde det gående, jo færre arbeidsledige blir det når hverdagen er tilbake. Og vi må alle nå begynne å tenke på om vi kan drive vår normale virksomhet på en måte, slik at vi kan jobbe samtidig som vi sikrer at vi ikke smitter andre. I tillegg jobber regjeringen sammen med Stortinget for de arbeidsplassene hvor dette ikke lar seg gjøre. Dette er jo en uvirkelig tid. Jeg vet at den skaper frykt, den skaper uro, men den får også frem det fineste i oss. Vår evne til å ta vare på hverandre, vår kreativitet, vår evne til å glede andre. La oss også holde fast ved det, også i dagene og ukene som kommer. Og så gir jeg ordet til helse- og omsorgsministeren for å gå mer i detalj på tiltakene. Takk for det. Koronaviruset har rammet Norge og Europa. Vi ser at sykehuskorridorer i Madrid fylles opp nå av syke mennesker. Og vi ser slitne italienske leger som ikke lenger makter å hjelpe alle som trenger hjelp. Det er dette vi må unngå i den norske helsetjenesten. Det er derfor vi må holde fast på tiltakene våre. Økningen i antall nysmitta i Norge ser nå ut til å være stabil. Dette kan være et tegn på at det virker, men det er for tidlig å være sikker. Vi kan ta det som en oppmuntring på veien, men vi kan ikke slippe opp. Vi må holde fast, og vi må holde ut. De neste ukene vil gi oss mer kunnskap om hva som virker og hvordan det virker. Det gjør det lettere å ta stilling til de ulike tiltakene, og hvorvidt de bør endres eller fjernes. Vi vet at vi må ha tiltak for å beskytte oss mot smitten lenge. Det betyr ikke nødvendigvis at vi skal ha de samme tiltakene som vi har nå lenge. Vi viderefører nå de enkle, men de viktige tiltakene som er lett å følge for alle. Vaske hendene, hoste i albuen og holde avstand. Men vi viderefører også de tøffe tiltakene som vi vet har store konsekvenser for oss som enkeltpersoner og for samfunnet som helhet. Vi opprettholder stengningen av barnehager, skolen og universitetene. Vi oppholder reglene om karantene og isolasjon. Dersom du har vært i nærkontakt med noen som har fått påvist koronavirus, skal du være i karantene i 14 dager. Dersom du har vært på utenlandsreise, skal du være i karantene i 14 dager fra du kom hjem. Dersom du har fått påvist eller testet koronavirus, må du isoleres. Det betyr at du må holde deg hjemme hele tiden og ikke gå ut. Vi oppfordrer folk fortsatt til hjemmekontor og droppe kollektivtransport. Og vi skjerper rådene om å holde avstand. I det offentlige rom bør du holde minst 1 meter avstand til andre mennesker. Når vi er ute, så bør vi ikke være mer enn 5 personer i samme gruppe. Det gjelder ikke de som er i familie eller i samme husstand. Når vi er innendørs på en arbeidsplass, så bør vi ha minst 2 meters avstand til hverandre. Og det gjelder ikke når vi er innendørs med familie eller personer i samme husstand, og det handler om når vi sitter sammen og jobber, og ikke for eksempel bare passerer hverandre. Helsepersonell som jobber med pasientbehandling forbys fortsatt å reise til utlandet. Forbudet gjelder både tjenestereiser og privatreiser. Og dette gjelder foreløpig det siste ut april 2020. Kulturarrangementer, idrettsarrangementer og organisert idrettsaktivitet både inndørs og utendørs er fortsatt forbudt. Vi håper dette vil hjelpe oss i å virkelig slå ned viruset. Men helsetjenesten kan ikke ta høyde for at vi lykkes 100%. Derfor jobber vi nå på samme tid målrettet for å ruste opp helsetjenesten med tanke på det at det blir mange alvorlig syke mennesker i tider som kommer.
Sykehusene reduserer nå planlagt behandling og operasjoner. Kapasiteten ble dreid over mot pasienter som trenger intensivbehandling og respiratorer. Et av tiltakene er å sørge for at sykepleiere fra andre avdelinger får kompetanse til å jobbe med intensivpasienter og respiratorbehandling. Vi gir Helsedirektoratet i oppdrag å vurdere om det er mulig å innføre tiltak som kan gi særskilt beskyttelse til sårbare grupper. Og vi innfører de strenge tiltakene smitte hver koronaperson. Før vi innførte disse strenge tiltakene, så smittet hver koronasmittet trolig 2,4 andre. Vårt mål er at hver koronasmittet smitter maksimalt en annen person. Lykkes vi med dette, da vil vi vinne tid. Da vil vi vinne tid til å forbedre behandlingen og sørge for flere plasser. Vi vil vinne tid til å utvikle enklere tester til så mange som mulig. Vi vil vinne tid til å innhente mer kunnskap og høste erfaringer fra andre land. Det som skjer i andre land er til stor hjelp i arbeidet vi gjør nå, og i arbeidet som vi skal gjøre i morgen. Det løpende samarbeidet Folkeinstituttet har med sine utenlandske kolleger er uvurderlig. Viktige erfaringer publiseres nå løpende i anerkjente medisinske tidsskrifter. Folkeinstituttets målrente arbeid for å forbedre smitteoppsporing gir oss stadig mer kunnskap om pandemien og om omfanget. Vi har tett samarbeid med Verdens helseorganisasjon og EU. Vi har hyppig informasjonsutveksling mellom de nordiske landene, og landene bistår hverandre med behov. Norge har nå sluttet seg til EU sitt mekanisme for felles innkjøp av utstyr til beredskap. Dette gir oss forbrukermakt sammen med andre land i EU. Vi kan delta i store anbudsrunder som er interessante for industrien, for eksempel når det gjelder innkjøp av legemidler og beskyttelsesutstyr. Og jeg vil gjerne berømme arbeid som nå gjøres av Helse Sør-Øst, Utenriksdepartementet og en rekke andre etater som jobber for å få utstyr fra hele verden til Norge sikkert og rask. Jeg var sammen med statsministeren selv ute på lageret til Helse Sør-Øst i går og fikk se hvordan det arbeides med dette. Mye av innsatsen vår er rettet inn mot Kina og kinesiske myndigheter og har allerede gitt gode resultater. Det er Norge svært takknemlig for. Som dere hører, vi opprettholder tiltakene for det vi tror det vil hjelpe oss i å slå ned viruset. På samme tid forbereder vi oss til at vi ikke lykkes 100%. Derfor jobber vi så hardt med å ruste opp helsetjenesten. Og da vil jeg gi ordet til Folkeinstituttet og Helsedirektoratet, som kan fortelle mer om de faglige vurderingene som ligger bak regjeringen sine beslutninger i dag. Takk. I dag er det meldt om 196 nye bekreftede tilfeller til Folkehelseinstituttet, og det betyr at vi er oppe i 2566 tilfeller totalt, med 577 lokalt smittet. Vi har rapportert 193 tilfeller innlagt på sykehus og 51 tilfeller på intensivavdelinger. Så langt har vi fått varslet om 12 dødsfall. Vi tror vi fortsatt er i fase 2 av utbruddet, altså litt før starten på selve hovedbølgen av epidemien. Og i denne fasen så gjelder det å forsinke oppstarten av epidemien. Vi har i dag gitt en risikovurdering til Helsedirektoratet og Helse- og omsorgsdepartementet. Vi snakker mye om reproduksjonstallet, R. Det er et nøkkelbegrep for oss som driver med smittevern, og kan også kalles smittetallet. Og både statsministeren og helseministeren har i dag også snakket om smittetallet, reproduksjonstallet. Det er det gjennomsnittlige antallet personer en pasient smitter. Hvis R er høyt, altså smittetallet er høyt, så får vi raskt en stor epidemi som ikke stanser før en stor andel av befolkningen er immun. Mens hvis R er under 1, så vil vi slå ned epidemien, og epidemien dør ut. De faktorene som bestemmer smittetallet R er virusets smittsomhet, kontakthyppigheten i samfunnet, varigheten av smittsomhet og andelen immune i befolkningen. Folkehelseinstituttet har laget en matematisk modell som skal simulere virkeligheten og hvordan epidemien utvikler seg. Og det er viktig å understreke at ingen modeller vil kunne forutse epidemiens utvikling presist, men det er det beste verktøyet vi har per nå. Vi fôrer modellen med de dataene vi har om sykehusinnlagte tilfelle og med en rekke forutsetninger.
Og så lar vi datamaskinen kjøre simuleringer for å anslå hva det virkelige bildet er nå, og hva som vil skje de nærmeste ukene. Vi kan også simulere at vi legger inn tiltak som for eksempel reduserer kontakthyppigheten, og se hvordan det påvirker utviklingen av epidemien. Vi finner ved vår kjøring i modellene at vi i starten på epidemien i Norge hadde et reproduksjonstall på 2,4, altså relativt høyt, men litt lavere enn i Kina, antagelig fordi kontakthyppigheten normalt i Norge er mindre enn i et bymiljø som Wuhan. Og så har jo helt sikkert disse tiltakene som ble iverksatt 12. mars ført til mindre kontakt mellom folk og dermed en lavere R, et lavere smittetall. Hvis epidemien hadde fortsatt med en R på 2,4, så ville vi fått en meget rask utvikling av epidemien med 1400 på sykehus, inkludert 190 på intensiv. Og sykehusene ville fått en stor belastning. Vi vet ikke hva R er akkurat nå, men hvis vi antar at den har vært 1,3 siden den 12. mars, så vil vi den 6. april ha rundt 370 innlagt i sykehus i Norge, hvorav 90 på intensivavdeling. Epidemien blir da mindre og utvikler seg saktere enn den ville gjort uten tiltakene som er implementert. Og med en R på 0,9 så ville antallet vært enda lavere. Vi følger nå utviklingen videre for å se hvor lav vi har klart å få R ved de tiltakene som er implementert, og vil gi fortløpende vurderinger av de tallene og rapportere de ut. Å presse ned epidemiens reproduksjonstall er altså helt avgjørende for helsetjenestens mulighet til å håndtere utbruddet, og vår anbefaling er at man fortsetter å gjøre tiltak for å forsinke epidemiens utvikling mest mulig i noen uker til før vi tar endelig beslutning om videre strategi. Om noen uker så kan vi bedre veie nytten og ringvirkningen av tiltakene og vil ha et bedre kunnskapsgrunnlag for å velge videreføring av tiltak eller avvikling av tiltak. Og Folkehelseinstituttets anbefaling er derfor at hovedtiltakene inntil videre forblir skjerpet hygiene, altså god håndhygiene og gode hostevaner og nysevaner. Fokus på testing og isolering av syke, kontaktsporing og karantene, og kontaktreduserende tiltak. Og vi fortsetter å støtte helsetjenestens arbeid og styrke både overvåking og laboratoriearbeidet, og det generelle kunnskapsgrunnlaget for beslutninger som skal tas videre. Tusen takk, og da gir jeg ordet til Helsedirektoratet. Takk for det. Vårt hovedbudskap fra Helsedirektoratet er det samme som regjeringens hovedbudskap, nemlig at vårt mål er å slå ned denne koronaepidemien så langt vi kan. Vi har sett at flere andre land har klart det, og tror at vi også kan klare det i Norge. Målet er, som det har blitt sagt flere ganger her, at hver person skal smitte mindre enn en annen. Klarer vi det, så vil virussmitten gå ned over tid. Og da vinner vi tid. Og det er viktig å vinne tid nå, fordi vi trenger å forbedre behandling og øke kapasiteten i helsetjenesten med tanke på koronavirusinfeksjon. Vi trenger å øke testkapasiteten og forbedre sporingssystemer. Og vi trenger tid til å innhente mer kunnskap og erfaringer fra andre land, som gjør at vi kan tilpasse dette bedre i vår egen tjeneste. Vi trenger også tid til å utvikle vaksiner og forbedre behandling, som nevnt. Og vi trenger tid til også de pasientene som ikke har koronavirussykdom. Og dem er det mange hundre tusen av i Norge. De er alle avhengige av avansert, moderne behandling. Og hvis vi overstrømmes av koronaviruspasienter, så vil veldig mange i dette landet lide under det. Så helt til slutt så er det også sånn at vi må beskytte risikogruppene. Og der kan det være at vi må innsette ekstra tiltak for å beskytte dem hvis vi skulle få en større spredning av viruset i Norge. Så dette er vårt hovedbudskap. Vi håper alle følger de gode rådene som er gitt, at tiltakene nå kan vise seg å få effekt. Og vi tror at man i hele 2020 må ta inn over seg at det vil være litt annerledes. Vi må ta forhåndsregler. Men jo bedre innsats folk gjør selv, jo mindre nødvendig er det med strenge tiltak. Da åpner vi for spørsmål i plenum, og da ber jeg om at alle bruker den mikrofonen som står der borte. Og vi begynner med Dagbladet. Steinar Syvatn, Dagbladet.
statsminister Solberg, hytteforbudet, det videreføres etter hva vi forstår. Kan du fortelle litt om begrunnelsen for det nå? Hva vi snakket med helsemyndighetene tidligere i dag, som ikke nødvendigvis er for Folkehelseinstituttet, ikke nødvendigvis vil si noe om det har noen effekt når det gjelder smittespredninger. Men hytteforbudet har aldri vært begrunnet i smittespredning. Det har vært begrunnet i kommunenes kapasitet til å kunne håndtere sykdom i en sånn situasjon som vi er i nå. Og det vi ikke trenger nå er hjelpekorps som er nødt til å hjelpe brukne bein i alpin bakker, som hjertetapp på hytten i kommuner, eller smittespredning som starter i kommuner som kanskje bare har to leger. Og det er, tror man må også være klar over at dette oppleves ganske vanskelig for de kommunene som skal håndtere dette. Og det er derfor det ønsket fra kommunene var så tydelig, at nå i den situasjonen hvor vi har en helt spesiell situasjon i Norge på alle andre områder, hvor de må ta vare på sine innbyggere, også sine gamle, sine syke, bruke hjelpekorpsressursene de har i sin kommune til å få ut for eksempel medisiner og oppfølging av de som allerede er der, ja, da har ikke de kapasitet til også å skulle ta vare på andre. Og så kan veldig mange av oss tro at vi er friske, fikser alt og alt mulig sånt. Men det er dessverre sånn at vi vet at det er skader i fjellet. Vi har stor beredskap hver eneste påske på grunn av skader, sykdom, ting som skjer i fjellet. Så skal vi se, vi jobber nærmere med de spørsmålene rundt hytter og hva som blir policyen fremover. Men det er viktig å huske at vi er nå i en helt spesiell situasjon. Og den belastningen som helsetilbudet i småkommuner med mange hytter ville fått, er blant de tingene som blir vanskelige. Og det har altså fra før 12. mars vært et generell anbefaling om lite fritidsreiser, om å unngå fritidsreiser, som en del av måten for å begrense smitte. Jeg kan også spørre statsministeren, er det vurdert å gjøre noen endringer i den forskriften som gjør det mulig å bortvise utlendinger av hensyn til folkehelsa? Er det vurdert å myke opp det? For eksempel foreldre som har barn i Norge som... Utgangspunktet med 14 dagers karantene vil fortsatt gjelde for alle som kommer. Og så ser vi på alle områder for små fleksibiliteter og små endringer. Vi ser det på behovet for å få arbeidskraft inn og muligheten for isolerte zoner og den typen ting. Så hele tiden vil det jobbes med praksis rundt disse tingene, men utgangspunktet er samme regelverket. Og det er altså viktig å huske, nå slåss vi denne kampen for å slå ned viruset. Alternativet er altså at vi har et helsevesen som vil få problemer med kapasitet, ikke bare for de som er koronasyke, ikke bare for eldre mennesker, men for alle i Norge som har behov for hjelp, akutt hjelp i helsevesenet. Da er det TV2. Erna Solberg, du sier at du håper at vi så raskt som mulig får hverdagen vår tilbake. Hva kan du si om når du tror det kommer til å være? Og også hvordan den hverdagen vil være annerledes enn den vi hadde før korona? Vi har nå vedtatt at de tiltakene som vi igangsatte 12. mars skal være til 13. april. Vi har også vedtatt at vi i løpet av påskeuken kommer til å foreta en ny vurdering av effekten av disse tiltakene og komme tilbake igjen der før 13. april med nytt kunnskap knyttet til dette og om vi kan myke opp eller om vi må faktisk stramme til. Men så det er vanskelig å gi en prognose. Det er avhengig av hvordan vi klarer å få dette berømte reproduksjonstallet ned. Kommer vi ned mot 1? Så klarer vi, og som helseministeren sa, å iverksette andre typer tiltak som er smittesporing, følge det mer. Da kan vi løsne på noen av tiltakene for å få ting til å fungere bedre. Og så må vi se på hvordan vi kan da introdusere dagligdagslivet på en rolig måte når vi eventuelt er kommet på de tallene. Men det er altså sånn at disse vurderingene kommer vi til i påskeuken, når vi har fått nye tall, og da ser vi også mer konsekvensene av det vi har gjort. Virker disse tiltakene på en god nok måte? Og min oppfordring er jo bare at folk må følge dem. De må altså holde denne avstanden. 2 meters avstand sitter du i rom, sånn som dere blir plassert ut her, hvis du skal sitte og jobbe sammen over en periode. 1 meter, 1,5 meter hvis du kan gjøre det når du er ute på tur. Begrensninger på hvor mange du går på tur sammen med. Alle de tingene må du faktisk følge med på. Alt det bidrar til
at vi kommer raskere tilbake til en hverdag. Du er jo selv omgitt av mange mennesker hele tiden, og det er flere rundt deg som har blitt smittet. Har du blitt testet for korona? Nei, jeg har ikke blitt testet for korona fordi jeg ikke har vært syk og ikke har noen symptomer på at jeg er syk. Så jeg følger akkurat det samme regelverket som helsepersonell eller andre gjør. Og der har man plassert inn regjeringen at i den grad vi sporer jo da selvfølgelig kontakten og hvor tett den har vært hele tiden. Og vi har jo praktisert vi 2 meters avstand. Det er når vi sitter og jobber, og at færrest mulig er på kontoret her, og at vi passer på at vi har god avstand. Og det betyr ingen garanti for at ikke jeg også kan bli smittet på en eller annen måte, men det er de rådene som er gitt til alle andre grupper, og da følger statsministeren det samme, og hvis jeg skulle begynne å bli syk, så vil jeg testes. Til slutt bare, hva vil du si til de som har veldig lyst til å dra på hytta i påsken? Skaff dere noen gode spill. Lat som dere er på hytten, men bli hjemme. Da er det NRK. Ja, Olav Døvik, NRK. Jeg lurte på hvorfor går man ikke lenger og innfører strengere tiltak, som for eksempel å stenge ned kjøpesenteret? Ja, det er jo sånn at vi har vurdert at de tiltakene vi har innført i Norge er veldig strenge. Og så må vi alltid vurdere tiltakene opp mot hva de negative effektene. På mange av kjøpesentrene våre er der matbutikker, der er apoteker. Det er også et viktig sted for folk å kunne se andre mennesker, men allikevel under de reglene som vi har i samfunnet vårt. Så vi ønsker jo at mest mulig skal fungere normalt i en unormal situasjon. Og da ser vi at kjøpesentrene har gode muligheter til å legge rette for at den følger disse avstandsreglene, og da har vi ikke vurdert at det har vært et hensiktsmessig virkemiddel nå. En del kommuner har innført karantener mot personer fra andre deler av landet. Vi har hørt om Søring-karantene. Er det ulovlig? Nei, vi jobber nå med det spørsmålet. Vi mener at kommunene har en mulighet til å ha egne smitteverntiltak, hvor langt det går. De skal være relevante, de skal være forholdsmessige. Men så må vi i denne dugnaden tenke på det som jeg også sa, det er veldig viktig at vi sørger for at de deler av norsk næringsliv som faktisk kan fungere, får fungere. Vi kommer til å komme ut av denne situasjonen med at flere bedrifter har gått konkurs, større arbeidsledighet, en annen økonomisk situasjon. Det kommer alle land som har hatt denne sykdommen til å ha, fordi at verdensøkonomien går ned. Da må vi passe på at nøkkelpersonell kommer seg dit de kan, at vi tar smittevernsregler som bidrar til at vi samtidig får næringslivet til å fungere der hvor det kan innenfor det smittebildet og innenfor den måten å organisere det på. Og det tror jeg er viktig, fordi at alle steder i dette landet er vi opptatt av at jobben skal være der etterpå. Da må vi sørge for at tiltakene våre tar hensyn til smittevern, men samtidig at vi tar vare på jobben. Før 12. mars så var ikke alle enige om at det å ta barn ut av barnehagen og skole var noe godt tiltak. Hva gjør dere for å skjerme de barna som ikke har det så bra hjemme? Dette er jo noe som jeg har en veldig stor oppmerksomhet på. For det første så ligger jo også i vedtaket fra 12. mars at kommunene skal ha et tilbud til barn som er utsatt og være spesielt oppmerksom på det. Og det er det veldig viktig også at kommunene følger opp. Så vi har jo ikke stengt barnehager og skole i Norge totalt sett. Vi har jo sagt at noen skal ha muligheten til å gå på skole og barnehage videre. Og der må jo kommunen jobbe godt sammen med barnevernet og andre for å se på å ha gode tilbud. Men så vet man likevel, som du også er inne på, at det er barn som har skolen og barnehage som et viktig sted sammen med andre og andre voksne, som de nå ikke har, og som gjerne skulle ha hatt det. Og derfor er dette de vanskeligste tiltakene som vi har, og vi vil også vurdere dette tiltaket, men frem til påske så blir skolen og barnehage stengt, og så må vi komme tilbake igjen til det 8. april. Men en skal være veldig trygg på at akkurat det forholdet der, det er noe som regjeringen er ekstremt opptatt av, og hele veien har med oss når vi gjør disse vurderingene. Nå er det siste spørsmålet til NRK, og så er det NTB. Når tror dere at smittetoppen er nådd, eller når har vi den? Ja, det er jo sånn at det er jo egentlig Folkehelseinstituttet som kan svare på det, men det som er mitt svar, det er jo at det vet vi heldigvis mer og mer om
etter hvert som nå vi får mer og mer informasjon fra Norge som brukes inn i den beregningsmodellen som Folkehelseinstituttet har. Og det er jo nettopp noe av grunnen til at vi nå holder fast på disse tiltakene. Det er fordi at vi tror at vi kan slå ned viruset, og da vil vi, men det trenger vi noe mer tid for å få kunnskap om. Men Folkehelseinstituttet kan supplere meg på dette punktet. Jeg kan bare si at vi ønsker jo en lavest mulig topp og et mest mulig protrahert forløp av den epidemikurven, nettopp for å forsikre oss om at vi ikke får veldig mange alvorlig syke samtidig som trenger helsehjelp på sykehuset. Og akkurat når en eventuell da topp blir, det, hvor spissen blir og når den kommer, det vet vi ikke enda, men modellen vår vil, som helseministeren også sier, hjelpe oss med å predikere dette, og vi følger situasjonen tett og fore modellen med stadig nye data, så vi får bedre data og bedre kunnskapsgrunnlag for dette, for å kunne si noe om dette fremover. Mens NTB gjør seg klar, så skal vi ta et spørsmål fra ABC Nyheter, som har kommet inn på e-post, og det går til Folkehelseinstituttet. Hver dag får offentligheten oppdaterte tall på nye smittetilfeller, innleggelser og dødsfall i Norge. Hvorfor rapporterer ikke myndighetene også de som friskmeldt? Vil dette bli gjort etter hvert? Ja, det, vi har jo et system som gjør at, at man har rapporteringsplikt når, eller når noen diagnostiseres med covid-19, mens det er ikke en rapporteringsplikt for de som blir friske, så derfor så har vi ikke de tallene inne per nå, men dette er noe vi ser på om vi kan finne løsninger for å gi bedre tall på. Da er det NTB, og så kan VG gjøre seg klar etterpå. Spørsmål til statsminister Erna Solberg. Det kommer noen forsiktige, positive signaler nå på antall smitta, nye antall smitta og sykehusinnleggelser. Hvordan skal dere klare å sørge for at disse tiltakene vil ha legitimitet i befolkningen og bli fulgt opp av befolkningen i hele tre uker til, da, hvis vi nå ser at vi er inne i en slags positiv trend allerede? Jeg hadde jo håpet at det ville gi de nettopp glede og støtte over at tiltakene virker, og at vi derfor må fortsette med dem. For det skal ikke mye til før det bruser opp igjen. Og det er jo en av de utfordringene som vi må huske på. Oppmykningen må skje på en måte som gjør at man ikke får ny push og ny topp, og at det vi nå har gjort egentlig er litt bortkastet fordi vi får en ny runde. Det er jo de vurderingene vi må ha. Så jeg håper jo at det virker motsatt av det du impliserer på en måte. At det viser seg å kunne ha resultater betyr at det gir trygghet om at vi gjør denne dugnaden sammen og at den virker. Så en kort, om du kunne kommentere de nye tallene på ledighet og sånn som kom i dag fra NAV. Det er jo veldig høye tall. De snakker om nesten 300 000 ledige nå, en ledighet på 10%. Det sier jo kanskje noe om konsekvensene av de tiltakene som er satt i verk. Den sier konsekvenser av både de tiltakene vi har satt i verk, den sier konsekvensene av de internasjonale tiltakene. Reiselivsnæringen for eksempel i Norge er jo først og fremst rammet av de internasjonale tiltakene, de store luftfarten for eksempel. Og selvfølgelig også at vi har, på grunn av lavere oljepris og på grunn av uroen rundt det, en tiltakende utfordring også på den sektoren. Så det er tre forskjellige kilder. Hva som er de største kildene er vanskelig å si nå. For eksempel er reiselivsnæringen, når vi hadde møte med næringslivet for nå 10 dager siden, så var jo de tydelige på den gangen at de så for seg at ca. 90% kom til å bli permitterte der. Det er en næring som har over 100 000 ansatte, så det sier jo litt om disse talene og kanskje hvor de kommer fra. Så er utfordringen vår er jo, hvor raskt kommer vi tilbake? Og det er jo det, hvor raskt kan vi åpne? Og det er klart vi må jobbe nå med langsiktig strategi, samtidig som vi jobber med smittesituasjonen. Sørge for at vi har helse som nummer én, så må vi også sørge for bevaringen av verdiskapingsevnen, jobbene i Norge, som jobb nummer to. Og det betyr jo at vi i tillegg til bare å kompensere for utfordringer, er nødt til å jobbe med de tiltakene som fremover vil stimulere til at vi også får nye jobber og nye bedrifter. For det at noen bedrifter kommer ikke tilbake etter denne knekken, noen næringer og noen hadde for dårlig lønnsomhet i utgangspunktet. Og før vi startet med dette, så var jo kanskje mitt viktigste budskap at fremover måtte vi både skape mer og inkludere flere. Og det budskapet blir enda viktigere fremover, at vi er nødt til å skape mer og skape mange nye jobber. Da kan VG gjøre seg klar, men vi tar også et spørsmål til som har kommet inn på e-post, og det er til helseministeren. Du snakket om strengere råd om hvor mange som kan være sammen om gangen, og hvor lang avstand det skal være mellom folk. Når trer disse tingene i kraft?
Ja, nå er det sånn at helsedirektoratet sitt vedtak, det varte jo det 26. mars opprinnelig. Nå har vi jo sagt at nå er vi ikke i den situasjonen som var 12. mars, at dette var noe som måtte innføres i løpet av timer. Så nå er jo disse beslutningene løftet opp i regjeringen, og det er regjeringen som har tatt disse beslutningene i dag, og det betyr at helsedirektoratet sine vedtak, som i all hovedsak er like fra 12. mars, de vil bli videreført nå til 27. mars, og så får vi den veksling, og da er det regjeringen sine tiltak som gjelder fra 27. mars. Og de endringene som ligger hos oss, sammenlignet med det som lå fra 12. mars, de trer i kraft 27. mars. Men hvis jeg får lov å legge til, det er jo lurt å bruke de allerede nå, for vi skal jo få vekk smitten, og da kan det jo være greit å ikke gå for. Ikke tro at du liksom kan denne 20-mannsgruppeturen nå, fordi det venter til fredag med at det er ulovlig. Det kan jo være greit å føre den forebyggende strategien at nå begrenser man seg. Det er det VG. Odd Nysbes Andersen i VG. I lys av at stadig mer av kontakten med helsetjenesten går over telefon, video, og kommunen ber innbyggere ikke ta kontakt hvis de har symptomer. Samtidig så vet vi at AUS varsler om at pasienter kommer inn for sent. Hva gjør dere for at disse skal få legetilsyn raskt nok? Ja, det er jo nettopp sånn at vi er veldig glad for at vi har sett en kraftig økning i videokonsultasjoner. Og det er noe av det som gjør at mange fortsatt kan ha kontakt med, blant annet fastlegen sin. Selv om mange i dag ikke vil gå til fastlegekontoret, noen skal jo ikke gjøre det heller. Men vi er bekymret for det som du tar opp, og ikke minst er vi bekymret for en del av de yngre pasientene som kanskje tror at dette ikke kan bli alvorlig for meg. At de også passer på at hvis de får symptomer når de har, at dette merkelig er noe mer enn en vanlig influensa, at de også tar kontakt med sin fastlege. Og så må vi også se på hvordan vi kan nå ut til de andre sårbare gruppene, for det er mange som nok er redde for å gå til legen og ta nødvendige undersøkelser i dag, og så videre. Så det er noe som vi må jobbe med. Og så tror jeg nok mange lurer på i dag, disse stengningene av skoler og barnehager, når dere har hatt diskusjoner, hva er det dere tenker må til for at de skal kunne åpne igjen? Hva slags scenario ser man fortsatt når det, hva man må til? Ja, det er jo, for det første så må vi nå se på erfaringene og resultatene av disse tiltakene. Så er vi jo også i det håpet at vi får enda mer kunnskap om hva barn og unge spiller som rolle i smittespredning. For det er jo det som er årsaken til at Norge har gjort dette, det at vi har hatt usikkerhet knyttet til spiller barn en rolle, eller spiller de ikke en rolle i smittespredning. Og så må vi også jobbe med, hvis vi, når vi skal åpne skolene, for det skal vi jo en gang, er det mulig å innføre tiltak som gjør at vi reduserer risikoen for smittespredning hvis vi ikke er trygge nok på at ikke barn representerer en rolle. Så her handler det både om kunnskap fra Norge om effekten av tiltakene, internasjonal kunnskap om barns rolle i smittespredning, og hva ordninger vi kan utvikle i Norge for å begrense smittespredningen blant barn når de er tilbake i skolen. Så er det spørsmålet til Erna Solberg. Jeg skjønner at du ikke tester det, og følger FHI sine råd, men Angela Merkel har testet det, Trump hevder det samme. Jeg snakker med flere som sier at det tar lang tid for de føler på symptomer. Bør ikke en statsleder teste seg for å være helt sikker? Jeg tror begge de har testet seg fordi de har vært i nærkontakt med personer som har hatt smitte. Og jeg har ikke vært i nærkontakt før symptomene kommer hos folk med de, fordi vi har praktisert ganske stor avstand. Jeg har ikke shaked hands, som for eksempel det var på sånn at Trump har gjort med noen av de som var syke, og jeg har holdt den avstanden. Så det er jo også et spørsmål, hvilken falsk trygghet ville det gjort hvis jeg i dag hadde testet meg, og så hadde jeg fått beskjed om at jeg var negativt, og så i morgen, eller om 3 dager, så kanskje jeg følte meg syk. Det er jo, og så skal du teste det hver dag, det er jo også en diskusjon. Men det er jo greit å følge de rådene som er. Og så holder jeg god armlengdesavstand til alle andre på samme måte som jeg håper alle andre gjør det. Så kanskje Folkeinstituttet kan utdype på det med å teste seg for sikkerhets skyld? Ja, det har liten hensikt å teste asymptomatiske for sikkerhets skyld, og det er jo nettopp som statsministeren og helseministeren har vært inne på, at om du tester deg i dag og er negativ, så betyr jo ikke det at du ikke kan bli positiv og bli syk fremover. Så vi har anbefalinger liggende på FHI.no for hvem som skal først og fremst prioriteres for testing, og så er det generelt sånn at det er de med symptomer vi anbefaler testing for.
Siste spørsmål. En smittevernprofessor sier til Dagbladet at Norge ble tatt med buksene nede, at man ikke hadde smittevernutstyr på plass. Hva din kommentar til det, Erna Solberg, og hva tror du har vært konsekvensen av at vi ikke hadde det da denne koronakrisen traff oss? Jeg tror helseministeren skal svare på det, siden det han som har jobbet og planlagt med dette. Ja, det ikke sånn at Norge ikke hadde smittevernutstyr på plass. Vi har regler på at både sykehusene og kommunene våre skal ha lager av smittevernutstyr. Det som spesielt med denne situasjonen, som jo kommer til å være en lærdom som ikke bare Norge tar med seg, men som verdenssamfunnet tar med seg, det det spesielle at denne smitten oppstod i Kina, som det landet som produserer mest av smittevernutstyr, og det betyr at på det tidspunktet vi ble oppmerksom på at vi kunne få en sånn internasjonal helsekrise, så var allerede markedet for den type utstyr blitt vanskelig. Og det gjør at Norge på samme måte som alle andre land har stått i en veldig vanskelig situasjon der. Og så har vi heldigvis fått noen gledelige resultater på det området senere, ikke minst takket være også samarbeid med Kina, som jeg veldig takknemlig for, at de nå har fått mye av produksjonen sin opp igjen og kan hjelpe oss i denne situasjonen. Så tror jeg også at folk ønsker seg noen positive nyheter nå. Hva det mest positive med Norge som nasjon og bekjempelsen av korona? Jeg synes at mange, altså dette får frem noe av det beste i folk rundt omkring. Hvordan folk stiller opp for hverandre. Hvordan folk gjør små og store jobber for andre som for eksempel er i karantene eller er isolerte. Kreativiteten som utvises, om det er for å holde en barnebursdag med avstand eller annet. Altså det viser den gode lagånden og solidariteten folk har seg imellom. Og så må vi passe på at vi ikke blir for mye tante Sofie, altså sånn i den. Men ellers så er det veldig, synes jeg det veldig mye god kreativitet for at vi ikke får, for det om vi har fysisk avstand, så trenger vi egentlig ikke å ha sosial avstand. For det går an å ha god kontakt, selv om du ikke må stå tett på hverandre. Før Nettavisen slipper til, skal vi ta et spørsmål fra Dagens Medisin. Hva vil statsministeren og helseministeren gjøre med kommuner og fylkesmenn som iverksetter og eller anbefaler mer inngripende tiltak enn det regjeringen har uttalt? Ja, jeg sa nettopp at vi holder på å jobbe med det. Jeg vet ikke om Monica har lyst til å si noe mer om hva vi konkret jobber med. Det kan jeg godt. Jeg har lyst til først å si at noen har gjort det til en nord-sør-konflikt. Det det altså ikke. Vi har i dag talt opp 8 av 10 fylkeskommuner. 124 kommuner har innført egne lokale reiserestriksjoner. Og som jeg har sagt hver eneste dag, dette gjort ut fra motivet om å hjelpe og beskytte sine innbyggere. Det forstår vi alle sammen. Men så det jo sånn at vi jobber og bor på tvers av kommunegrenser. Og når vi nå ser at helsepersonell, varetransport, verftsindustri, foreldre som ikke får samvær med barna sine. Når det oppstår sånne problemer, så må vi forsøke å løse de. Derfor så har regjeringen i dag besluttet at vi skal jobbe med en felles nasjonal veileder, hvor helse og justis jobber sammen for å se på hva som smittevernfaglig anbefalt og lovlig, og hva som ikke det. Fordi alle tiltak som iverksettes må være forholdsmessig. Og det ser vi utslag av at det ikke Og så håper jeg at ordførerne nå jobber sammen, i hvert fall med naboene sine, gitt at vi har et felles bo- og arbeidsmarked, at man snakker med både næringslivet sitt, at man snakker med naboene sine for å forsøke å få til felles spilleregler. Det skal vi også gjøre alt vi kan for å få til, og vi forstår at man lokalt tenker lokalt, men det har altså flere konsekvenser. Og så kommer vi også til å gå igjennom nå. Jeg ser på mediebildet at det kom flere innspill fra LO og Norsk Industri og en del andre for å loggføre hvilke konsekvenser dette faktisk har. Så statsministeren sa, så skal vi også leve etter dette, og vi har alle et ansvar for å tenke helhet opp i dette. Så den veilederen håper jeg vi har på plass så fort som mulig. Da det Nettavisen. Hei, Farid heter jeg. Første spørsmålet til statsministeren. Det aktuelt for staten å kompensere bortfall av inntekter for norske bedrifter for å holde folk i jobb? Eller mener statsministeren at det holder å tilby lån og utsettelser av kostnader?
Vi har meldt at vi kommer med en ny proposisjon på fredag. Der jobber vi med ulike typer tiltak rettet mot de ulike bransjene. Det kan være støttetiltak, det kan være forskningstiltak, det kan være mye for å holde aktiviteten oppe i bedrifter som er der. Men jeg kan ikke konkludere på alle de sakene enda. Men vi er også i god dialog med Stortinget rundt disse temaene. Men det er klart vi ser også for oss at det er viktig å holde aktiviteten i gang. Og at det er viktig å sørge for at de bedriftene som faktisk kan ha full produksjon, full aktivitet innenfor smittevernsystemet, at de faktisk har det, sånn at vi sørger for at vi har full produksjon. Men det kommer til flere tiltak, men jeg kommer ikke til å forhåndskonkludere på noen av de. Og så var det FHI har jo en sånn risikovurdering med ulike scenarier som gjelder smitte. Har regjeringen det samme for arbeidsledighet? Nei, vi har ikke et scenario for arbeidsledighet. Vårt scenario er at vi skal komme først raskest mulig tilbake igjen til hverdagen når vi har tatt hensyn til folks helse. Det betyr ganske mange tiltak som vi også fremover må ha for å sikre at vi er konkurransedyktige og har verdiskaping. Men mye av disse utfordringene for norsk næringsliv nå kommer jo også utenifra, og det er avhengig av hvor lang tid tiltak andre steder kommer til å pågå. For eksempel begrensninger på reisevirksomhet for reiselivsnæringen. Men vi kan altså ikke ha scenariotenkning på de ulike bitene på det. Vi håper jo for ganske mange av disse som nå er permittert, at med en gang vi begynner å kunne løse opp, så vil mange av de kunne gå tilbake igjen på jobb. Men har ikke dette litt å si med tanke på hva tiltak dere for eksempel skal legge frem på fredag, og eventuelt med tanke på næringer som du selv sier muligens må legge ned? Men vi har varslet allerede 10. mars at i denne runden nå, mot denne fredagen, så jobber vi med det som vi da kalte fase 2 i vårt økonomiske opplegg, nemlig de bransjemessige rettete områdene. Og da går vi jo nettopp detaljert inn og ser på hvor trenger vi tiltak for å bidra til at dette ikke varer over lang tid for enkelte bransjer, der hvor det er mulig å gjøre. Så sa jo du at det er besluttet å trappe opp innsatsen på sykehusene, muligens at spørsmålet går til helseministeren. Hva konkret ligger i denne opptrappingen, og hvordan blir dette vurdert opp mot pasientsikkerhet i en svært kritisk tid? Ja, det er jo det som vi jobber med, er jo å prøve å øke kapasiteten, og det er jo det som sykehusene nå gjør, både med å få nok kompetent personell, utstyr, plasser på sykehusene, det å ta i bruk tomme lokaler til å ha pasienter som er koronasmitte, for eksempel, og utvide kapasiteten vår til det maksimale også når det gjelder intensivplasser. Så det er et stort arbeid som nå foregår ute i helsetjenesten. Så er det jo sånn som du er inne på, at det vil også kreve noen vanskelige prioriteringer. Nå er det sånn at vi i Norge har en god tenkning rundt prioritering som er godt innarbeid hos alle som jobber i helsetjenesten, nemlig at vi prioriterer utifra alvorlighet, nytte og ressurs. Og det kommer ikke det endre på i denne situasjonen. Men fordi valgene og prioriteringene kan bli vanskeligere, så vil helsedirektoratet veldig snart legge frem en mer overordnet veileder for de som skal stå i dette, som er godt forankret i de ulike fagmiljøene. Og det er viktig at de vet når de står i disse vanskelige valgene, at de har helsemyndigheten og meg i ryggen i den jobben som de skal gjøre. Men er det nok? Nei, nå er det siste spørsmålet nå. Ok, så da får vi ta et viktig spørsmål med glimt øye. Erna Solberg har tidligere sagt i Barnas spørretime at du spiser blåbær for å lede frisk. Siden du ikke har blitt smittet, vil du røpe hvor du kjøper de blåbærene du spiser? Nå er det Sindre som foretar mesteparten av handlingen i vår familie, må jeg da innrømme. Så det er nok han som er best på å si hvor han kjøper blåbærene. Men jeg kjøper de vel i hvilken som helst matvarebutikk jeg er innom. Og så drikker jeg det som jus. Og jeg tror ikke nødvendigvis at det kurerer noe som helst, men det er veldig godt. Da skal vi ta et spørsmål på e-post før Aftenposten slipper til, og det kommer fra Aslak Bonde. Er det utelukket at dere vil revurdere noen av tiltakene neste uke? Dere sier jo at dere vet mer om hvordan tiltakene virker for hver dag som går. Da har dere jo mye mer kunnskap neste uke. Ja, men jeg vil holde fast på disse tiltakene, men som statsministeren sa,
Det kan bli justeringer innenfor tiltakene hvis vi er trygge på at de justeringene ikke undergraver det som er vårt nå veldig klare mål, nemlig å slå ned viruset. Og det har skjedd justeringer underveis i tiden som har gått frem til nå, det kan bli justeringer, men hovedgrepene de vil stå fast. Og så vil vi gjøre en ny vurdering 8. april frem mot eventuelle endringer etter påske. Da er det Aftenposten. Svein og Betrud, Aftenposten. Erna Solberg, ser du at denne uken etter påske nå kan bli et veiskille? Gitt at man da har fått målt effekten av tiltakene som ble satt i verk, og at man ved å gå videre risikerer å påføre samfunnets skader som ikke uten videre lar seg rette opp. Ja, det er klart påskeuken er alltid en stille uke i Norge. Det er veldig mye som, den er nesten litt naturlig stengt mange steder. Sånn at uken etterpå er en viktig uke. Men vi må altså ha resultater som viser at vi kan håndtere i helsevesenet det sykdomsbildet som vi ser fremover. Og vårt håp er jo at vi da har kommet på et nivå hvor vi har fått smitten ned mot 1, og dermed er i en situasjon hvor vi kanskje kan si at vi faktisk klarer å få vekk smitten i Norge. Og det er så vil det jo da være avhengig av at i neste fase, hva slags tiltak kan vi da sette i gang? Og vi jobber jo med ulike tiltak som gjør at vi kan bli bedre på sporing, bedre på testing, bedre på å få opp enda større regime, som gjør at du kan gå tilbake inn til smittesporingssystemer, uten at du må ha så mye stengt. Men det er umulig i dag å si at det er der vi er 8. april, når vi skal da gjøre de nye vurderingene. For vi har sagt at 8. april er den dagen vi gjør vurderinger, og så vil jo da, sånn at folk kan planlegge for uken etterpå. Men det vil nok bli uansett mange tiltak som må vare etter det, men forhåpentligvis kanskje litt mer oppmyket hvis vi har fått de resultatene vi trenger. Men vi kan ikke risikere denne kraftinnsatsen nå, og så en plutselig oppblomstring igjen. Vi har snakket om hyttekommuner som de er ensbetydende med bittesmå kommuner med bittelite helseapparat. Men når det kommer til påske, så er vi ute i april, og mange vil ha hytter og fritidsboliger ved sjøen og i kommuner som har helt andre ressurser helsemessig. Spiller det noen rolle, eller bør det være en solidaritetsdugnad å la være å dra på fritidsbolig uansett? Nå er det sånn at vi har et generelt råd som jeg håper alle følger, nemlig at vi skal unngå unødvendige reiser. Og det gjelder jo uansett hvor en skal reise hen. Og så er det jo sånn at dette har vi jo gjort fordi veldig mange av de store hyttekommunene har utfordringer med dette. Og det er veldig mange kommuner som har det. Så det er det som er utfordringen. Det som jo var litt av problemet var jo at kommunene meldte jo selv tilbake at de hadde ikke kapasitet til å håndtere dette lokalt. Og det var jo nå årsaken at de ba om et nasjonalt regelverk. Og det er et regelverk som vi gjerne skulle ha vært foruten, men det var nødvendig for å hjelpe disse kommunene med deres helseberedskap. Og hadde dette vært sånn at kommunene der ikke opplevde dette som et problem, men kunne vært foruten, så hadde det vært større fleksibilitet. Men hadde det vært en normal situasjon, så hadde vi ikke hatt behov for dette regelverket. Nei, det er altså ikke noen nyanser her. Nei, sånn som det er nå, så er det ingen nyanser. Nei. Hvilken vekt kan Norge legge på utviklingen i Kina, der det er altså store samfunn som nå er på vei tilbake mot normalen etter å ha vært igjennom dette her? Det er jo sånn at, som det kommer frem også av vurderingen som er gjort blant annet av helsedirektoratet, så lærer vi jo også av erfaringene fra de asiatiske landene. Og det er jo noe av årsaken til at vi er så tydelige på at vi har en ambisjon om å slå ned viruset, og vi har en veldig klar ønske om at vi skal få på plass bedre sporing og testingsregime, sånn at vi i større grad kan isolere de som er en risiko for å smitte andre, og dermed kunne slippe mer opp disse generelle tiltakene. Og hvis jeg bare får legge til, det kunne sikkert helsedirektoratet også sagt noe mer om, det er jo, det pågår jo et ekstremt høytrykks forskningsarbeid rundt omkring i hele verden, hvor det samarbeides mye om forskningsresultater, både på viruset, på sykdomsutvikling, på epidemiologien og hele dette bildet. Det betyr jo at Kinas erfaringer som var i første fase kommer inn i et system sammen med det vi ser fra andre land. Det gir oss jo mye bedre grunner for beslutninger etterhvert, fordi vi kan mer. Sånn at det egentlig foregår, det er ikke bare en dugnad sånn som det går her i Norge, men det foregår en dugnad i forskningsverden, i vaksineverden, for å kunne mest mulig, gi oss best mulig beslutningsgrunnlag og se hvilke tiltak som faktisk virker.
Det er det aller siste spørsmålet til Aftenposten nettopp. I den andre enden av tidsperspektivet, aldri mer nettstedet viser til kilder i Samfunnssikkerhet og beredskapsdirektoratet, og der mener de altså at 18 måneder fra utbruddet i Kina så bør Norge fortsatt holde seg til de strenge tiltakene. Hva kan være vurderingen bak dette, og hvilke tiltak snakker vi da fortsatt om? Dette er jo, jeg kjenner ikke til de vurderingene, men dette er jo sånn at vi baserer jo våre beslutninger på de aller beste vurderingene som gjøres av Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet. Det er de som har fagkunnskap på disse områdene. Og de sier til oss at vi må holde fast med disse tiltakene nå, så vil vi fortløpende få mer kunnskap, både om tiltakenes effekt, internasjonale erfaringer. Og da har vi muligheten til å gjøre nye kunnskapsbaserte vurderinger. Og det handler jo ikke minst om lengden på tiltakene, omfang av tiltakene, men ikke minst også muligheten til alternative tiltak, når vi er trygge på at det er en god exit fra de strenge tiltakene. Erna Solberg, hvordan klarer du å holde energien oppe i disse dagene her selv? Det er et tøft program. Ja, da, det viktigste man skal gjøre i vanskelige situasjoner er å få sove nok, og det får jeg. Ellers så er det, jeg har lyst til å si at det er så mange flinke folk som jobber døgnet rundt med dette på sykehusene, i helsedirektoratet, i Folkehelseinstituttet, som virkelig står på og som gir oss et beslutningsgrunnlag, som jobber i første linjen ute. Det inspirerer. Det inspirerer veldig mye. Da er denne pressekonferansen ferdig. Nå er det sånn at politikerne de må gå, men Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet de blir igjen og har mulighet til å gi en-til-en-intervjuer. Takk for at dere kom.